Vi mener det styrker det offentlige helsetilbudet til alle når offentlige sykehus jobber sammen med ideelle og private aktører. Gjennom NHO Geneos medlemmer som har avtaler om fritt behandlingsvalg, så ligger det an til at rundt 250 behandlingsplasser innen tverrfaglig spesialisert rusbehandling og 100 behandlingsplasser innen psykisk helse avvikles tidlig på året, kanskje allerede i januar-februar. Dette gjelder virksomheter som Vangseter, Valdresklinikken og Mestringshusene. Disse vil ikke ha økonomi til å vente på eventuelle utlysninger av nye anbud. Da er det permitteringer og oppsigelser av personell som blir realiteten. Hvilke planer har statsråden for å sikre at viktige behandlingssteder for de pasientene som virkelig trenger å få den behandlingen de ønsker seg, skal kunne bevares? Statsråd Kjerkol. Jeg mener også at vi styrker alles rett til helsehjelp når våre offentlige sykehus samarbeider godt med private og ideelle. Men jeg mener at det samarbeidet skal skje gjennom avtaler som er utlyst i åpne konkurranser, hvor kvalitet og innhold er det som er førende for de ulike aktørene som blir valgt. Det vil gi bedre forutsigbarhet for de private, det vil gi bedre forutsigbarhet for pasientene, og det vil føre til at vi bruker de samlede helsekronene mest mulig fornuftig. Når det gjelder avviklingen av fritt behandlingsvalg, så er det et bredt flertall i Stortinget som står bak det lovforslaget som snart går i salen. Der har vi lagt inn en overgangsordning på 12 måneder for de pasientene som står i behandlingsforløp. Det er dobbelt så langt som høringsprosessen, og dette har vært godt planlagt gjennom en periode på nesten 2 år. Fra 1. januar så vil ikke en eneste pasient bli henvist hverken til Vangseter eller Mestringshusene. Og det er jo åpenbart at det innebærer, når de ikke har noen avtale videre, at de vil nedtrappe den behandlingen og til slutt avvikle. Da forsvinner veldig gode behandlingstilbud som pasientene trenger. På meg gjør det stort inntrykk å sitte på Vangseter og møte alle de pasientene som har fått lov å velge seg dit. For noen få år siden måtte man ha veldig god råd for å kunne ta behandling ved Vangseter. Gjennom fritt behandlingsvalg er det nå tilgjengelig for alle. Så er det også kjent gjennom media at en rekke ordførere fra Senterpartiet og SV og Arbeiderpartiet har tatt veldig sterkt til orde for å utsette avviklingen av fritt behandlingsvalg til gode erstatninger er på plass. Arbeiderpartiet på Tysnes for eksempel har sendt et åpent brev både til helseministeren og til statsministeren om det samme. Hva er statsråd Kjerkols svar til disse? Statsråd Kjerkol. At ordførere kjemper for sine virksomheter i sin kommune, det har jeg den dypeste respekt for. Men at Arbeiderpartiet og Senterpartiet er imot denne liberale godkjenningsordningen som er tatt ut av helseregionene sitt sørge-for-ansvar, det er jo ingen nyhet. Det er også noe våre lokale partier støtter i bygd og by. Det er fordi de vet at vi er nødt til å prioritere ressursene riktig. Den mest begrensende faktoren vi har i helsetjenesten, det er fagfolkene våre. Og de blir ikke flere om vi får flere arbeidsgivere eller flere logoer. Jeg mener at samarbeidet med private skal skje gjennom avtaler. Her har helseregionene gjort en grundig jobb gjennom hele 2022. De har gjort tilleggsanskaffelser, og vi har utvidet overgangsordningen. Så jeg mener at dette er godt ivaretatt.